i Baia de Fer, et område en kilometer bak hotellet der vi pleier å bo, på Tobokassa. Og det nyeste huset der, det er helt nytt. Det er bygd opp av murstein, betalt av huskirka. Det var veldig regn her noen dager nå, og likevel så fikk han sette opp taket mens det regnet. Nå må jeg gi familien mat, de kan fryse ned de neste par vekene, kylling og kjøtt og egg. Langs veien. Og her har de altså laget en trefot til henne. Med en malingsspann rundt foten og en veaskier på siden her. Ja, det er så fint.